Ja, før jeg slipper dere løs innover Vestvidda med Harstad-gjengen, så har jeg en kunngjøring til dere som ser på YouTube-kanalen min. Dere har sikkert, de som har sett en del ganger, sett at jeg har mimret tilbake til gamle tider, når jeg var ung og dro på turer. Og det er jo langt tilbake i tid, faktisk i forrige årtusen. Men nå har jeg etablert et nettsted som heter 70 grader nord. Og der har jeg en bloggseksjon som jeg har dedikert til dere som ser på YouTube-kanalen min. Og det handler om den gamle tida. Den heter Med fiskestang i Finnmark de 3 siste tiår av forrige årtusen. Og jeg har fått lagt inn litt grann der. Og jeg startet når jeg var i tenårene på 70-tallet. Så der har jeg lagt inn en del, og det kan dere være å gå og se for de som er interessert. Og der har jeg lagt inn en kartrute, så det går an å følge i fotsporene mine og se hvor jeg har gått. Og etter hvert så er det blitt så mange turer der at jeg har ikke levedager til å kunne oppleve det på nytt igjen. Og dessuten så liker jeg å oppsøke nye eventyr. Men hvis noen av dere drar til de områdene, så vil jeg være veldig takknemlig om dere sender meg litt av melding for hva dere har opplevd der. Det startet som sagt da jeg var i tenårene, og da var vi inne i Sør-Varanger, og hadde flere turer der. Og det startet med denne bloggseksjonen, det er lagt ut. Da dro vi på turer inn mot Finland. Og jeg har blant annet der, helt til jeg var 20 år, så var jeg veldig mørkeredd. Der har jeg beskrevet hvordan jeg ble kvitt mørkeredselen min. Jeg finnes jo ikke mørkeredd i dag, men jeg var det i tenårene. Skikkelig mørkeredd. Så det håper jeg virkelig at dere går inn og ser litt når dere har tid. Det kan være interessant. Og jeg tror mange av de plassene jeg har vært og fisket, så kan det være godt fiske. For jeg tror det er faktisk mindre med garnfiske enn det var i de dagene. Mataugfiske, det tror jeg begynte å bli slutt med. For å finne fram til nettstedet, så må dere google domenenavnet 70gradernord.com uten mellomrom. Og for å komme til bloggen, så må dere klikke på under der det står 70 grader nord til Porsangerfjorden. Da vil dere komme inn på selve bloggen. Og for å komme inn på selve seksjonen med fiskestang i Finnmark, så klikker dere oppe der hvor det står med fiskestang i Finnmark. Da er dere inne på den nettsiden min. Og så kan dere gå ned og klikke på med fiskestang i Finnmark 3 siste tiår av forrige årtusen. Så er dere inne, og der er det en innholdsfortegnelse. Så hvis dere vil lese om eventyr i Sør-Varanger, så klikker dere på det. Og da er dere inne på Sør-Varanger-sida, og der er det bare å lese og se på bildet. Men da skal ikke jeg hefte dere mer. Da er det bare å dra med Harstad-gjengen vestover i Finnmark. Jeg får videre og putte hundene for å få stimmet seg litt. Ha det bra.
Nei, at nå er klokka 6:10. Så kommer han av gårde før 7, så er det bra. Jeg regner med at vi begynner å ro 3 timer. Ja. Cirka. Kanskje vi har leir oppe til midnatt. Ja, men det høres bra ut. Ja. Det blir bra. Fint vær, varmt, 20 grader. sol, 20 grader. Vi skal ikke klage. Han kunne han Jans ha fått myggstikk hittil, tror jeg. Jeg hørte navnet mitt. Da kommer det noen her. Kanskje vi må flytte oss. Vært det i fjor. Her skal vi ha bare en liten småpause her. Gjennom porten. Skal vi videre. Der kommer guttene våre med båten. Innerenner vannet ute, teltplass, og det er masse utstyr. Skal de hente oss etterpå. Der har de satt opp lavvo. Det er plassen. Det nærmer seg leir. Du kommer i siste liten.
strekke meg sånn, kanskje halv kilo, hvis vi er heldige. Noen på Nu har vi en på andre. andre siden. Ja, rett på siden. Ta stangen dit. Den är inte en sak. Der har vi. En fisk. Ja, pen den. Det er fin den her. Fin den. Den går til middag i dag. Skal vi se. Altså det. Der, ja. Nærmest mulig. Ja, der har vi han på. Der har han på. Du har den på, ja. Ja da. Oj, oj, oj. Stor ryggsäck. Ja, den her er fin. Okej, drar han oss. Nei, faen, Torgeir. Du må ikke sette deg sånn. Hvis du skal bevege deg, skal jeg sette meg ned til siden. Sånn. Ja, sånn. Hvis du skal bevege deg mot kanten. Ja. Jeg er vant til at jeg kan stå på de på min båt. Ja, men nå er vi tre her. Ja. Oi, nå begynte han å bli livlig her. Han begynte å skjønne alvoret nå. Han så åpningen på hoven. Ja. Han skjønner at det her det er ikke... Ja, nå skal du... Hei, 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 du skal inn i perleporten nå. Ja. Yes, yes, yes. Gratulerer. Der er sånn. Takk, takk. Der er sånn. Litt, Det er ja, han fine er ikke så sorter. veldig langt unna den andre også. Også Ja, men han er litt større. Han er litt større. Det er gradvis utvikling. Ror jeg litt mot vinden, og så gjør dere noe klare. Så snur jeg den. Ja. Så slipper vi den ut igjen. Å, dæven, den her har jo frukt. Helt brått. Det er sånn, Ja, jeg glem. hiver hoven der. Nå gjør jeg hoven imellom meg. Ja, men man har jo... Fiskefisk. Fiskefisk. Det er fint. Den er godt etende, den der. Ja, han Kurt fått. Ja, Den fine, da må jeg bare ta inn her. Dæven, den var fin. Ser den fisken. Ser den fisken. Torgeir. Jeg må ta inn. Løft den over hodet bare. Ja. Oi, oi, oi. Ja, vet hvor mye snøre jeg hadde ute. Må du få ut hoven.
Oi, jeg har gått i botten. Rart ikke jeg har fått noe. Torgeir, han her. Torgeir. Ja, jeg må jo få inn det her først. Bare kjør han pent, så går det bra. Han ligger pent til for å ta seg. Fin sak. Kjempesak det der. Artig, det var artig. Det var... Da tror jeg har du den største. Den kjemper for sitt liv. Nå må jeg renske skit her. Du hadde vært nedi. Ja, jeg hadde for langt ut. Vi dro over. Ja, kjøttmosen. Nydelig fisk. Nå har jeg begynt å bli sulten også. Fin porsjon. Jeg har bare spist frokost av noen smørbukk-karameller i dag. Ja vel. Jeg sier, vi er jo kjempeglade for at vi får feire Are sin bursdag allerede sånn rett over midnatt, sånn cirka 1:30 på natta. Ja. Det var... Ja. Ja, men det er god start på Ja, turen. men- det. Ja, du har vært bare 63 år i 1,5 time, altså. Ja. Og, Ja, på denne turen har jeg vært både 62 og 63 år. så vi har jo begynt egentlig litt i omvendt rekkefølge, men vi måtte jo ta det, i og med at det var hans dag i dag. Så når dette døgnet er over, så går vi løs på han Torgeir. For han har Ja. hatt bursdag for 2 dager siden. Jeg har også hatt bursdag. Bjørnar har vel også hatt bursdag, så ikke så vanvittig lenge. Når hadde du bursdag, Bjørnar? Jeg hadde 8. mai. Mai, og det er jo enda mer fersk. Det er jo enda ferskere. Og så har jeg ikke noe ralkur i dag, altså. Bjørnar og Are vært og hentet. Det er fiskere. Måtte de ha fisket med fisketid.
Ja, det har jo blitt fangst. Middagen berga. Det var ikke verst. Flinke gutter. Ja. Steike bra dag, altså. Det å feire bursdag og samtidig være med på å ta middag hele kolonien her, det er absolutt Ja, 63 år og en topp dag. 36. 36. Ja, Det er ikke 36 år. ja det er kanskje det. 63. 63 eller 36. Ja, skitt det samme. Vi fikk bra med fisk. Ja. Ja. Det har egentlig funnet ut det, og jeg trodde jo Adrian ble tett når jeg tettet dem for 2 år siden. Men de var dessverre ikke tett, så nå har jeg truser og diverse klær og sokker til tørking. Men det er ikke noe farlig for fintemperatur, men du kan stå i bare kuken, ikke på badebukser. Ja. I form. Skader. Det her med trusa, det er jo bare tull når du er ute i felten, altså. Her kommer ja. Jan fram til mobil, for der er det dekning. Anja, er klar? Abort! Abort! Anja, får dere kjølt dere ned litt, det er bra. Ja, det er fint å kjøle seg ned. Veldig fint. Ja, fint å få kjøle seg ned. Så bra. Kom her. Maja. Ja, nå har de fått bada. Ja, han får kjøpe. Ja, du skal bare ta. Det er jo vann i systemet, og derfor har jeg også hentet vann. Are perioder prøver å koke og boble. Ordne bobler er klar. Spesialbobler er klar. Egentlig mest fisk, så vi håper han ikke får mye fisk, men så han kunne få noen store fisker, det hadde vi gjort selv.
først så berger det. Alt. Ja. Vi fikk med oss det live, men ikke på video. Ja, så det her det er altså Torgeir sin Torgeir sin bursdag. 67-årsdag. 67-årsdag, og vi markerer også at han er blitt pensjonist. Ja. Så nå To får han- store ting. Ja. 67 år og pensjonist. Ja. Fantastisk. Torgeir, nei, du får låne det der glasset der. Ok, du. Veldig stil. Nei, det skal ikke være noe gummismak av så god drikke. Og så er det Are sin tur. Ja, det blir mange markeringer på denne turen her. Ja, det er det. 67 år og pensjonstilværelse på han Torgeir, og 63 år på han Are, Også pensjonstid. og pensjonstilværelse, Ja. ja. Ja, Ting skjer på fjellet. Ja, Leif Bjørnar, det er bare jeg og du igjen. bare jeg og du igjen, ja. Så kanskje neste år. Ja, kanskje neste år, men du kanskje ligger før meg i løypa, selv om du er yngre enn meg. Ja, Men vi får se. ja, ja. Får til.
et problem. Vi har ikke hoven ennå. Her har vi han. Mack, vi klarte det. Vi klarte det, Mack. Jævlig bra. Satan, det var artig å få han på tørrflua. Og fy faen hvor vill han var. Han hoppa faen meg meter i lufta flere ganger. Han hadde ikke hå, men jeg fant en plass og kjørte han inn med noen steiner der borte. Jeg har bare den her. Jeg har sekken min til standa der. Hvis vi legger fisken i skyggen der, så har det vel en pose opp på noe. Ok. Og det var jo en solid flott fisk. Ja, det var flott. Jeg får et bilde. Ja. Ta bildet om vi har leiren i bakgrunnen. Ja. Unge da. Hold igjen høyre øye. Ja, ja. Vi må ha et nærbilde, vi må ha et portrett. En svær grei. Ja, vi ser fortsatt at det er fluestang her. Ja, Ja, flott. Er en pen fisk? Når han går, skal se om jeg klarer å filme han i vannet. Å, satan. Det er den største jeg har fått, tror jeg. Kanskje det er tidlig å ta han enda. Tenker du at jeg skal klappe han? Nei, ja, men det er litt for tidlig. Ja, jeg tror han er litt vill enda.
Du har på sluringa, ja. I tilfelle han gjør utras. Garcia, ja. Den hadde jeg på i andre vann i går. Oi! Den var fin. Den var nydelig. Gratulerer. Artig.